Du skal rett og slett spille den. Ok. Vi holder oss til norsk rock, og du har 30 sekunder fra nå. Forelska i læreren! Ja, forelska i læreren! Nydelig! Ja, det er veldig bra. Jeg følte liksom at vi må ha inn den låta. Men apropos forelska i læreren, og så sier jeg Metallica, så skjønner dere ingenting. Nei. Det er en ganske morsom historie. Ja, den var jo i Trondheim i sommer. Og det jeg ikke visste da, det var at de spiller jo en lokal sang der de har konsert. I Sverige så spilte de Final Countdown og... Ja. Og så kjenner de til Trondheim, og så... Jeg var på turné, jeg var med Stage Show, så vi skulle spille i Lillesand. Plutselig så begynner jo telefonen min å gløde, sant? Jeg har jo gått over til data. Så Snapchat og alt det greia der, plutselig titas med meldinger fra folk som var i Granåsen. Fordi at Metallica spilte forelska i læreren. Oh my god! Det er fett. Og da sang på norsk, liksom? Vi sang på, kall det sånn norskgang, altså norskelsk. Norskelsk, ja. One sitter for meg, han hadde faktisk laget seg en tekst da med engelsk fonetikk, hvis du tar det. Men han sang jo den teksten. Ja, det er rått. Det er rått. Nydelig. The risk.